questa serata di avventure del Pinocchio. Fürchtet ihr mal? Ja, sogar. No problem. Ja. Veldig hyggelig at vi kunne ha denne sammenkomsten her, som jeg vil gjerne kalle det. Det er et initiativ fra Il Salone Internazionale del Libro di Torino, altså bokmessen i Torino, som i år feirer 30-årsjubileum og ville gjøre noe spesielt. Så de har kalt årets messe for Oltril Confine, altså utover landegrensene og utover grensene sånn generelt tenkt. Da kom de på den som jeg synes var egentlig ganske briljant idé, og for de arrangerer selv sånne små opplesninger i Torino, men å ekspandere det rundt omkring i verden, og hva er det da bedre enn å bruke de italienske kulturinstitutter som jo finnes og på 80-90 steder rundt omkring i verden. Så vi sa med en gang ja til å være med på det. De ville helst ha det 17. mai, men jeg prøvde å ha det 17. mai i Norge. Dårlig dag. Så derfor har vi det i kveld i stedet, fordi at den åpner jo 18. mai i Torino, så de ville ha det i forkant av det. Men 15. mai er en god dato som andre datoer, og når vi da hadde bestemt dette, så var det jo opp til oss å finne en norsk forfatter, og det tok meg ikke mange sekunder om å da komme på det jeg kunne tenke meg den perfekte personen for dette, altså Erik Fossnes Hansen. Han har jo selvfølgelig er han en god og veldig kjent forfatter her. Han er også kjent og oversatt i Italia. Og poenget med disse opplesningene var at det var da lokale forfattere som skulle ta for seg en italiensk bok som på en eller annen måte hadde betydd mye for den forfatteren. Og jeg visste jo at Erik Fossnes Hansen, han har jo ikke bare kjennskap til italiensk historie og italiensk geografi, men selvfølgelig også mye kultur og litteratur. Og ikke minst så vet jeg at han er en god oppleser og en god kossør, så vi var veldig lykkelige over at dere kunne ta på seg dette oppdraget, og han valgte seg da ut intet mindre enn Pinocchio, så jeg tror vi kan få en litt eventyrlig kveld her og få noen godbiter av deg, Erik. Vær så god, velkommen til oss. I dag i foreliggende verdenspolitiske situasjon. Vi har en president i USA som ikke bare omfavner løgnen, men som lyver hver dag. Uten at hans nese er blitt aller vingeste lengre det jeg kan se, så ville det naturligvis vært fristende å knytte dette an til det, løgnen og sannheten i politikken, hvor jeg fikk av den. Såkalt fake news. Disse tingene her. Det kunne også vært trist å knytte dette an til debatten om såkalt virkelighetslitteratur i Norge. I det Pinocchio som verk, og det er sikkert mange som kjenner det i boken, eller i hvert fall kjenner historien ganske godt, så ligger jo Pinocchio som verk ganske på siden av det vi oppfatter som en realistisk virkelighet, må man trygt kunne si. Vil jeg si en såkalt uvirkelighetslitteratur vi skal beskjeftige oss med i dag. Det vil også være kristne, men jeg tenkte jeg skulle prøve å gå, hva skal vi si, litt mer til kildene da. Det som ligger bakenfor Pinocchio, og som kanskje utgjør, hva skal vi kalle det, det aktive element i Carlo Collodis fortelling. Så derfor, jeg håper alle hører meg bra nå. Ja. Derfor har jeg kalt mitt foredrag rett og slett for myten om Pinocchio. Ja, var det meg, eller var det anleggen? Det var sikkert anleggen. Det var anleggen. Så håper jeg alle har husket å skru sine mobiltelefoner i flymodus. Jeg sier det til, som er hensyn til meg selv, som er hensyn til dere. Skal vi se.
en italiensk historie som sikkert mange kjenner. Den går slik. Vår Herre Jesus går hver dag sin daglig tur gjennom himmelrikets uendelige, deilige hager. Der harpene slår og kjerubkorene synger, og der sjelene til millioner og atter millioner av avdøde mennesker lever i paradis og spiser englemat. Hver dag stanser han med så mange han kan og snakker med dem inngående, men det er jo millioner, for ikke å si milliarder av dem. Og selv Vår Herre kan ikke rekke over å slå av en prat med alle i løpet av 20 små århundrer. Men han har jo evigheten for seg, tar seg god tid. Så er det en dag at Jesus blir var en gammel mann som sitter for seg selv under et tre og gråter. Den gamle er så trist over Herre, blir så underlig grepet av synet. Han går bort til den gamle, legger hånden varsomt på skuldrene hans og spør hvorfor han er så lei seg. Den gamle er tydeligvis ikke klar over hvem det er som nå står hos ham, men begynner gråtende og forklarer jo. Han hadde i sitt jordeliv, da han alt var blitt en gammel mann, fått en sønn som han var så glad i. Selv var han av yrke bare en enkel tømmermann. Men han hadde gjort hva han kunne for denne sønnen, selv om sønnen sant å si var et uekte barn. Og det var litt uklart hvordan han var blitt til. Men tømmermannen var så glad i denne sønnen sitt, som dessuten hadde vist seg å ha magiske evner. Han kunne gjøre mirakuløse gjerninger som andre barn ikke kunne, hulket den gamle. Han hadde hatt så mye fantasi og levd helt i sin egen verden. Siden hadde de kommet bort fra hverandre. Livets virvler hadde tatt sønnen hans med seg ut i farlige situasjoner, både til lands og til vanns. Og han fryktet at det forgått ham ille. Ja, det forlød sågar at han var blitt henrettet som en annen forbryter. Da han hørte disse ordene, sitret Jesus av indre bevegelse og merket at han selv ikke var langt unna gråten. For den gamle mannen forklarte hulkende at han hadde håpet at denne sønnen som hadde vært så eigo, også hadde kommet til himmelen. Men nå hadde han lett og lett etter ham i det som virket som en uendelighet av tid, men uten å finne ham, og måtte derfor gå ut fra at hans sønn, hans alderdomsfrukt, var han til helvete. Gråtende i sitt innerste beveget spurte Jesus, hvilket navn var du i ditt jordeliv, gamle mann? Josef, sa den gamle mannen. Giuseppe. Da brast det for vår frelser. Han omfavnet den gamle snille tømmermannen, mens tårene rant nedover kinnet på ham og ropte, «Å, pappa!» Endelig. Like overveldet over gjensynet gjengjeldte den gamle mannen omfavnet som utbrøt. «Å, Pinocchio!» Som mange vil vite, så er Geppetto det er diminutiv av Giuseppe, altså Josef. Så egentlig fungerer denne litt blasfemiske historien best på italiensk. Der fungerer den hemmelig ganske godt. Om ikke annet, så illustrerer den til fulle hvilken posisjon, hvilket stellenhet, ville man sagt på tysk, som Carlo Collodis figur har i Italien. Og ikke bare der, forresten. Denne historien som jeg liksom, hørte lagt i himmelrik, den er illustrerende også av den grunn at visstnok ikke noe annet litterært verk, bortsett fra religiøse bøker, er oversatt til flere språk enn nettopp Pinocchio. Nærmere bestemt, hold deg fast, 260 språk. Og selv om mange sikkert og med en viss rett vil hevde at Pinocchio også fungerer best på italiensk, i det minste i en versjon som er tro mot Collodis italienske original fra 1882, så er som kjent antallet adaptasjoner, dramatiseringer og filmatiseringer så stort at det er nesten umulig å skape oversikt. Vi skal her helt se bort fra alle teaterversjonene og alle musicalene som det er uendeligheter av. Så skal vi også se bort fra alle bøkene som har vært forsøk på å dikte videre på stoffet. Ja, vi skal også se bort fra selvstendige litterære verk der Pinocchio-figuren står sentralt. Men bare kaste et så kort blikk som mulig, vil jeg si, på filmene og tv-seriene. Walt Disneys andre helaftens animasjonsfilm fra 1940, er den mest kjente, og vel også den som har bidratt mest til det moderne Pinocchio-bildet. Men det er bare en av mange animasjonsfilmer og live-action-filmer. Den første kom alt i 1911, produsert i Italia. Og den første helaftens italienske animasjonsfilm skulle også være Pinocchio. Den ble påbegynt i 1936. Men prosjektet vokste produsenten over hodet, pengene tok slutt, og etter 150 000 tegninger og 2500 fot film var det over. Og ut på verdenspublikummet tilhørte Walt Disney Productions. Italienere har i midlertid kommet sterkere tilbake senere, i 1972 for eksempel, både med en fremdragende helaftens tegnefilm, og ikke minst samme år høykvalitetsserien fra Rai,
Le avventure di Pinocchio, regissert av Luigi Comencini. En serie som sikkert mange som har levd en stund vil huske, hvis vi tenker oss om litt, fra norske TV-skjermer. Det var en kunstnerisk, raffinert produksjon i live-action, med Nino Manfredi som Geppetto, Vittorio De Sica som dommer, ingen ringere enn Gina Lollobrigida som den gode feen med det blå håret, og den helt eksepsjonelle barneskuespilleren Andrea Balestri som Pinocchio. Hvis dere ikke har sett den, se den gjerne. Den å finne på YouTube i lagt ut i porsjoner. Strålende. Den ikke først og fremst ment for barn, denne serien. Og den blir da også i Norge i hvert fall vist på scenen kveldstid. Rais strålende TV-produksjon fra 1972 slås definitivt ikke i kvalitet av Roberto Benignis spillefilm Pinocchio fra 2002, enda han har med seg et stjernelag. David Suchet, heldigvis for oss bedre kjent i rollen som Poirot, spiller Geppetto, Glenn Close den blå feen, og John Cleese den talende gresshoppen. Filmens tilkortkommenheter skyldes ikke disse, men skyldes ikke minst at det Benigni selv som spiller Pinocchio. So much Deadwood, kommenterte The San Francisco Chronicle syrlig om denne selvforelskede filmen, som ble nominert til hele 6 Golden Raspberry Awards i de lite attraktive kategoriene verste film, verste regi, verste manuskript, verste remake og verste skuespillerpar. Og Benigni selv vant suverent prisen som verste skuespiller for sin innsats i titelrollen. En like grusom variant, men på en ganske annen og direkte grusom måte, den japanske Moku av eiketreet. En animasjonsserie i 52 episoder fra 1972, der både bestialske drap og sadistiske avstraffelser hører til de hyppig forekommende virkemidlene i en serie som faktisk eksplisitt laget for barn, og bevist i beste barntelletid i Japan. Mens østtyskerne på sin side i 1967 lagde en besynderlig film med både skuespillere og trollmarionetter, nemlig Turlis Abenteuer, der Pinocchio altså heter Turli, og der handlingen avviker momentalt fra Collodis original. Så man skjønner kanskje at Walt Disney ikke den som har tatt seg størst friheter med originalstoffet når alt kommer til alt. Også russerne kan for øvrig sin Pinocchio, sin helt egen Pinocchio, også filmatisert flere ganger der. Der heter han Buratino, etter undertitlen i Collodis roman Storia di un Buratino, altså historien om en marionett. Og det var en fjern slektning av Leo Tolstoy, og faktisk også av Turgenev, forfatteren Alexei Tolstoy, den revolusjonære greve som han ble kalt, som førte historien i pennen i 1936, fritt gjenfortalt etter hva han husket fra sin barndomslektyre av Pinocchio. Den sovjetiske boken, Gullnøkkelen eller Buratinos eventyr, avviker betydelig fra Collodis bok. Pinocchio, eller altså Buratino, for det første ikke slem i denne boken. Han bare nonkonformistisk. Nesen hans vokser ikke når han lyver, for eksempel. Dessuten har han lang nese fra begynnelsen av, fordi hans snekkerfar Carlo slurvet med håndverket da han skar ham ut. Og Buratino nekter ham å endre på nesen. Han vil ha nesen sin som den Han blir heller ikke til en ekte gutt på slutten av fortellingen, men fortsetter å være en nonkonformist. Fortsetter å være en lekende dukke. En som aldri blir voksen. Dette kanskje et stikkord. En som aldri blir voksen. Vi skal straks komme tilbake til det, men la oss først fastslå av de mange sprikende versjonene, de mange tapningene, de mange fortolkningene og elaboreringen av stoffet, det viser at det her mer tale om forestillingen om Pinocchio enn bare om barneboken Pinocchios eventyr av Carlo Collodi. Kanskje kan man derfor med rette si at Pinocchio-stoffet blitt mytisk stoff, og at den litterære skikkelsen Pinocchio for lengst blitt en myte, en mytisk skikkelse, større enn sitt opphav. Nest etter religiøse figurer og reproduksjoner det vel ingen annen italiensk suvenir som det selges mer av enn den kjente Pinocchio-figuren i tre, laget etter originalillustrasjonene til Enrico Mazzanti, uten ører, legg merke til det, med spiss hatt, rød jakke, hvit krage, grønne kortbukser, pinnebein og armer og en lang nese. Jeg hadde selv en som barn, tatt med av min far fra Italia, og min egen sønn hadde en som jeg tok med til han, og vi var begge antagelig mer begeistret for han enn vi ville vært av Jesus, dersom våre respektive fedre hadde tatt med et krucifiks til oss.
Utvilsomt forsvarer altså mytens styrke at Jesus blir forvekslet med Pinocchio og Geppetto med Josef I den lille historien som jeg fortalte innledningsvis, så skal man forstå mytens styrke, så må vi altså gå til Kirin, c'era una volta. Un re, diranno subito I miei piccoli lettori. No, ragazzi, avete sbagliato. C'era una volta un pezzo di legno. For slik kan ut eventuelt begynne, det var en gang en konge, sier straks mine små lesere. Nei, barn, dere tar helt feil. Det var en gang et stykke tre. Slik begynner altså Pinocchios tredje med et stykke tre. Og jeg må ligge her og si at så vidt jeg vet, så finnes det ikke en fullstendig filologisk riktig oversettelse av Pinocchio til norsk. Som tilfellet dessverre oftest med klassiske barnebøker, så alle forkortet eller forenklet I forhold til originalen, noe mer, alle mindre. Så I det følgende så baserer jeg meg I det norske sitatet dels på Margrethe Lundtes, tror dere det oversettelse, det var jo en moralsk dame, av Pinocchio, hvor som plutselig nok skriver med CK fra 1921, og dels på Anne Margrethe Konow Lunds oversettelse fra 1956, som den mest komplette jeg har funnet. Og dels historisk på min egen oversettelse, der det nødvendig. Men altså slik begynner historien som om, ja, nesten som om Carlo Collodi egentlig ikke har tenkt så nøye over det hele. Som om det ikke foreligger noen sinnrik og nøye uttenkt plan. Og ganske riktig så jo Pinocchio blitt til på samme måte som et forbausende stort antall klassikere I skjønnlitteraturen blitt til, nemlig som føljetong, altså sånn. Fortsettelsesfortelling, skrevet av forfatteren med noenlunde bestemt antall tegn fra utgave til utgave. I dette tilfellet var det barnebladet Il Giornale per I Bambini, som trykket de første 8 episodene av Collodis dukkeventyr. Una bambinata, som han lett faktisk selv kalte historien, mellom den 7. juli 1881 og den 27. oktober samme år. En kilde oppgir forfatterens holdning I oppgaven. Quasi per caso e senza grande volte. Nok så tilfeldig og uten stor lyst. Og for en som selv forfatter det interessant å lese Pinocchio I dette lyset I originaltekst. En forfatter ser noen ganger ting I en tekst som selv ikke litteraturviterne alltid evner å se. Vi forfattere, vi gjenkjenner og ser ikke bare håndverksgrepene, de språklige grepene og den dramaturgiske oppbyggingen, Vi ser også alt det som tyder på at noe per caso, eller senza grande volte. I Pinocchio kan man fornemme en god del av dette, særlig innledningsvis, selv om det endrer seg etter hvert, det skal vi komme tilbake til. Også tonefallet skifter fra det lettbente «Nei, kjære barn» I første setning, til et ganske annet dramatisk alvor etter hvert som historien skrider frem og tar sin opphavsmann, sin forfatter, med seg. For meg virker det som om Collodi har fått en oppgave, så har han lett etter en idé, og straks han hadde den, har han satt seg ned og bare skrevet I vei. Det nemlig strengt tatt svært ustrukturert historie dette, som dessuten bærer preg av å være skrevet I to omganger, eller to puljer, om man vil. Egentlig første halvdel en avsluttet bok, som så har fått påhengt et fortsettelsespinn. Men altså, Collodi har lett etter en idé, han har funnet den og lagt den gårde uten egentlig å ha en endelig plan, det hva jeg tror. Han har latt historien følge innfallsmetoden, I alle fall til å begynne med. Først etter hvert skjer det altså ting som gjør at man forstår at stoffet har vokst underveis og tatt forfatteren med seg. Og ideen, den like enkel og banal som den rik på muligheter. Det var en gang et stykke tre, en V-kubbe. Fortell om et stykke tre. Det like banalt som den gamle stiloppgaven som norsklærere yndet å gi sine elever I forrige århundre, nemlig en tiøring forteller. For hva kunne det ikke en tiøring fortelle om alt den hadde vært med på? Om alle hender den hadde passert, alle handler den hadde vært skillemynt I, alle sprekker den hadde falt ned I, alle rennesteder den hadde ligget I, om den bare hadde hatt en stemme? Dette tre stykket har en stemme. Da Mastro Ciliegia, den første snekkeren vi møter I boken, altså mester Kirseberg, vil til å lage et bordbein av dette trestykket, klynker det for sitt liv. Og det gjør det med en barnestemme. Det utgangspunktet. Det var en gang et stykke tre som begynte å snakke I det skulle til å bli
til et bordberg. Og straks tok han øksa for å flekke av barken og hugge treet til. Men da han skulle til å hugge, ble han stående med armen rett opp i luften, for han hørte en tynn, liten stemme som ba. Ikke slå meg så hardt! Dere kan vel tenke dere hvor forskrekket mesten Kirsebær ble. Han så seg forvirret omkring for å finne ut hvor i all verden den stemmen kunne komme fra. Men han fikk ikke øye på det. Han kikket under kjøkkenbenken. Ingen. Han så inn i et skap. Der var det ingen. Han så etter i sagflisen og høvelspånet på gulvet. Ingen der heller. Så åpnet han døren for å se etter på gaten, men ingen så han. Hva i all verden? Det sa han, og smilte for seg selv mens han klødde seg i parikken. Den stemmen er naturligvis noe jeg har innbilt meg. På den igjen! Han tok øksen og ga vedkubben et kraftig hugg. Det gjorde vondt! Skrek den samme lille stemmen enkelig. Denne gangen ble mester Kirsebær stående stiv som en støtte. Øynene sprang nesten ut av hodet på ham av bare vetsel, og han åpnet munnen på vidt gap, så tunga falt helt ned på haken. Da han fikk igjen talens bruk, sa han skjelvende, «Nå forstår jeg ingenting. Hvor i all verden kom den fra den stemmen som sa, «Au, her, hvor ikke finnes et levende vesen? Det skulle vel ikke være denne vedkubben som har lært seg å gråte og jamre som et barn. Jeg kan ikke tro det. Denne kubben er vel som alle andre vedkubber man putter i ovnen, eller? Eller, det skulle vel ikke være noen som har gjemt seg inni. Hvis det er så, blir det verst for ham. Det skal jeg snart ordne, og dermed grep han den stakkars vedkubben med begge hender og ga seg til å slå løs på veggene med den. Så lyttet han for å høre om noen jamret seg. Han ventet 2 minutter, ingenting skjedde, 5 minutter, 10 minutter, og fremdeles ingenting. Nå forstår jeg, sa han. Og så, sa han så, og forsøkte tappert å smile, og rusket seg i parikken. Nå ser jeg jo at det bare var innbildning. Til arbeid. Og for å glemme hvor redd han var, prøvde han å tralle og synge litt. Han satte øksa til side, og tok høvlen for å høvle og gjøre treet fint og glatt. Men plutselig, mens han høvlet frem og tilbake, hørte han den samme lille stemmen knise og le. Hold opp! Du kiler meg! Denne gangen falt mester Kirsebær over ende, som truffet av lynet. Da han kom til seg selv igjen, satt han på gulvet. Ansiktet hans var helt forandret og like til nesetippen, den som jo ellers bestandig var mørkerød, var han nå ganske blå av redsel. Dette er jo egentlig en ganske uhyggelig situasjon. Nesten som en spøkelseshistorie, det bor noen i trestykket. En mann. En sjel. Ikke rart Mastro Cilegia er blå av redsel. Grepet forfatteren gjør her er banalt, men effektivt. Og allerede her ser vi at fortellingens grunnbetingelse egentlig har festet grepet om forfatteren. Men uten at forfatteren antagelig er helt klar over det. Og grunnbetingelsen er, hvem er det som bor inni dette trestykket? Kolodi har selvsagt alt tenkt så langt at han vet at det skal bli en dukke. Det står allerede i titlen i overskriften, en marionetts eventyr. Men jeg tror ikke han på dette tidspunktet har tenkt så veldig mye lenger fremover enn leser. I neste øyeblikk banker denne på døren. Det er Geppetto, mester Kirsebærs kollega og venn, som melder sin ankomst. Geppetto ser forundret på sin kollega på gulvet og spør hva han driver med der nede. Insegno l'albaco alle formicole, svarer Cilegia. Cilegia er ironisk, og på norsk er det blitt til «Jeg lærer maurene å lese», siden norske barn ikke bruker kullelandet, og derfor heller ikke norske maur. Geppetto, en gammel, skrøpelig mann, går over til å forklare sitt ærend, nemlig at han har fått en god idé og vil be om en tjeneste. Han vil nemlig lage seg en fin marionett av tre, og den skal kunne danse, fekte og slå kolbøtte. Og gamlingen er ikke snauere enn at han planlegger å reise verden rundt med den, vise den frem, og på den måten tjene til sitt daglige brød. Og her skal vi huske at dukketeaterkunsten stod svært sterkt
i Italia på den tiden. Ja, mange steder lever tradisjonen sporadisk den dag i dag, som i dukketeatret på Sicilia, med mannstore dukker, der eldgamle heltesang fortolkes i lange, episke og kompliserte forestillinger. De omreisende dukketeatrene var det mange av. Og jeg har selv brukt de omreisende dukketeater som motiv i den italienske fortellingen i Sandor Reisens slutt, der musikeren Petronio allerede i andre kapittel av boken stiller spørsmålstegn med hvem som er hvem her, om det er menneskene som er marionetter og marionettene mennesker, eller omvendt. Og dette er selvsagt en grep som jeg gjorde med vilje, ikke bare for å bygge opp rundt Petronios italienske bakgrunn og magisk realistiske historie, men også fordi dukketeaterkunsten på mange vis er den mest essensielle av alle dramatiske kunstarter, den mest elementære, som Agnar Mykle fastslår i sin bok Dukketeater fra 1954. Mykle er en av få norske forfattere som har giddet å beskjeftige seg med dukketeater i praksis og teori. Selv om dukketeater har vært en umåtelig viktig inspirasjonskilde for et utall forfattere og dramatikere, Goethe og H.C. Andersen, Ibsen og Oscar Wilde, Garcia Lorca og Lord Byron, Ibsen, som ensomt barn og vennstøp lekte intenst og lenge med sitt dukketeater, sluttet aldri å leke med dukker. Han hadde som voksen verdensberømt dramatiker, små figurer stående på sitt skrivebord som representerte skikkelsene han skrev om. Snakket han til dem? Utvilsomt. Snakket de tilbake til ham? Ganske sikkert. For hva eller hvem er dukken? Dukken ligger der livløs så lenge en dukkefører ikke fører dens tråder eller stenger, eller stikker hånden inn i hanskedukkens indre. Dukken er død som en maske fra det oldgreske teater. Det er dukkeføreren som med hender og stemme gir den liv, men ikke bare dukkeføreren, tilskuerens deltakelse og fantasi, den meddiktende evnen, er det som gir den døde marionetten sjel og selvstendighet, slik barnet gir liv og navn og personlighet til sine dukker og kosedyr. Ja, ikke bare barn forresten. Min kone, forfatteren og reporteren Erika Fatland, som sitter her nede, og som ikke vil gi seg til kjenne nå, har en teddybjørn som heter Werner. En nok så lettsindig og lettpåvirkelig sjel, som har reist med henne verden rundt, gjennom et utall fjerne og merkelig land, og til dels opplevd skumle situasjoner. Og denne Werner har en stor tilhengerskare på Facebook. Når Werner kommer med uttalelser der eller andre steder, så sier Werner ting som min kone aldri ville funnet på å si. Og han ytrer meninger som jeg vil si ligger svært på siden av hennes. Det er derfor dukken, i dette tilfellet marionetten, er den essensielle kunst. Med tryllekunsten så har dukketeater noe felles, nemlig at illusjonen av liv, eller illusjonen av noe ekte, er så tydeliggjort at det blir selve poenget. Med enkle midler skaper mennesker liv i en død gjenstand, og med like elementær og barnslig medlevelse er vi som tilskuere med på illusjonen. Dukken gjør og sier det de selv ikke kan gjøre eller si. Derfor la jeg Petronio den gangen sammen med marionettene i Salve Reisens slutt for å telle til kjenne vi at for den innsiktsfulle leser da, beviste vi ubevisst at vi nå var på vei inn i illusjonens rike, at vi var på vei inn på en scene, inn på et teater, der alle skikkelser i bunn og grunn var dukker. Og selvsagt ville jeg også etablere den allvitende forfatteren som dukkeføreren, altså den som trakk i trådene. Men bedre enn annen teori om dette er at dere får hilse på en del av meg, som jeg tilfeldigvis kom over under en loftsrydding i går. Vi ser om. Han er ingeniør. Vi ser det. Det er ikke så lett da. Så mange fremmede mennesker, og mest damer faktisk, det er skummelt. Jeg er ganske snill, skjønner du?
tvilte på det. Er dere snille? Ja, ja, ja. Han vinket til det. Han har vært en del på loftet i det siste. Så han er ikke, han har ikke noen navn. Men... Samme øyeblikk som hendene var ferdige,
kjente Geppetto parrykken forsvinne rett opp I luften. Han så opp, og hva fikk han se? Jo, trebruken holdt den gule parrykken I hendene sine. Pinocchio, kom straks hit med parrykken min! Men I stedet for å gi den tilbake, satte Pinocchio den på sitt eget hode, og den var så stor at han nesten druknet I den. Denne lumpne streken gjorde Geppetto så bedrøvet som han aldri før hadde vært. Han gråt nesten da han snudde seg mot Pinocchio og sa «Du skulle skamme deg, min sønn. Du ennå ikke ferdiglaget, og begynner alt å oppføre deg respektløst overfor din far. Det ikke bra, gutten min. Slett ikke bra, slett ikke bra, slett ikke bra.» Og han tørket bort en tåre. Ennå hadde han ikke laget bena av føttene. I samme nå som føttene var ferdige, fikk Geppetto et spark under nesetippen, så han kjente det. «Det ikke pass for meg, sagt, hvis jeg burde ha tenkt på dette før. Men nå det for sent.» Så tok han marionetten under armen og satt ham ned på gulvet for å få av til å gå. Pinocchios ben var så stive at han ikke kunne røre seg. Og Geppetto måtte lede ham med den ene hånden for å lære ham hvordan han skulle sette det ene benet foran det andre. Litt etter litt myknet han opp, og Pinocchio begynte han seg selv å gå og løpe rundt I værelset. Men så oppdaget han døren, fikk den opp, og vips, forsvant han ut på gaten. Og borte var han. Og alt her begynner denne fortellingen å anta større dimensjoner enn seg selv, uaktet om Collodi var klar over det eller ikke. Jeg vet ikke om Collodi var kjent med Mary Wollstonecraft Shelleys såkalt gotiske roman Frankenstein og Modern Prometheus, men han var utvilsomt fra skoledagene kjent med den antikke mytologi, herunder Prometheus-myten. Prometheus den greske gudeverdens Loke, eller Lucifer. Han trollmannen og oppfinneren som gir menneskene kunnskaper de ikke skulle ha hatt. Han finner opp og gir dem ilden, kalenderen, bokstavene og tallene, metallurgien, smedkunsten og sjøfartskunsten. Kort sagt, han gir dem det som gjør dem til mer enn dyr, altså til mennesker, men som også skaper menneskens hybris, nemlig fristelsen til å tro at de som guder. Og Prometheus blir da også strengt straffet til slutt. Han blir lenket til en søyle på en fjell I Kaukasus, og hver dag kommer en av Zeus' ørner for å hakke ut et stykke av leveren hans. Doktor Victor Frankenstein lager også en slags dukke, sammensatt av likdeler, gjør den levende, og den begynner å handle og agere på egen hånd. Og som man vil huske, sånn med Prometheus går det også dårlig med Doktor Frankenstein, han blir strengt straffet. Hva så med Geppetto? Det var, som det ville ha fremgått, en dukke hadde ønsket seg. Ikke en sønn. Men straks denne dukken har fått navn og skikkelse, begynner den å handle på egen hånd, og Geppetto forstår at han nå har et barn, enda det bare en dukke. Og at nå han fanget av sitt eget skaperverk. Han fanget av sin kjærlighet til det han har skapt. Og ganske riktig, allerede I slutten av kapittel 3 blir Geppetto kastet I fengsel, mistenkt for barnemishandling, enda Pinocchio bare en dukke. Og dette bare begynnelsen på Geppettos lange og forferdelige, og jeg vil si martyraktige, lidelseshistorie. Og mens Geppetto sitter I fengslet, fortsetter Pinocchio sin ansvarsløse fremferd, helt på egen hånd. Han kommer hjem til huset hvor de bor. Og veldig glad for å være hjemme alene. Men gleden varte ikke lenge, før plutselig hørte han et annet sted, et eller annet sted I værelset, noen som sa Hvem det? Spurte Pinocchio rettsslaget. Det meg, svarte en stemme. Pinocchio snudde seg og så en stor gresshoppe som klatret ganske langsomt oppover veggen. Hvem du da? Jeg den snakkende gresshoppen og har bodd her I huset I over 100 år. Jaså? Men det jeg som bor her, sa Fredrikken. Og hvis du vil gjøre meg en stor tjeneste, så forsvinner du øyeblikkelig, og uten å snu deg en eneste gang. Jeg går ikke før jeg har sagt deg en sannhet. Sagt deg en sannhet, sa gresshoppen. Vær så god, men skynd deg. Jeg ville bare si at det synd på gutter som ulydige mot sine foreldre.
og løper hjemmefra. Med dem går det aldri godt her i verden, og før eller senere kommer de til å angre på det. Bare snakk i vei, gresshoppe. Men hva du så en sier, så kommer jeg til å dra herfra i morgen tidlig. For jeg vet at hvis jeg blir her, så går det med meg som med alle andre barn. Jeg må gå på skolen, og så blir jeg nødt til å være flittig, enten jeg vil eller ei. Men jeg kan betro deg én ting. Jeg har ikke minste lyst til å gå på skolen. Jeg syns det er mye morsommere å fange sommerfugler og klatre i trærne for å finne fuglereder. Din lille dumme Jan, vet du ikke at hvis du bare gjør som du selv vil, kommer du til å bli et esel når du blir stor? Og alle kommer til å gjøre narr av deg. Ti stille, din vennlige gresshoppe! Ropte Pinocchio. Men gresshoppen, som var en tålmodig gammel filosof, ble ikke det minste forarget over denne frekkheten. Den fortsatte i samme tonen. Hvis du ikke liker å gå på skolen, kan du da i det minste lære deg et skikkelig håndverk, så du kan tjene til ditt daglige brød på ærlig vis. Skal jeg si det nå? Sa Pinocchio og begynte å miste tålmodigheten. Av alle håndverk i verden er det bare ett eneste som passer meg. Og hva er så det? Å spise, drikke, sove, ha det moro og streife omkring fra morgen til kveld. Jeg kan fortelle deg, sa den snakkende gresshopperen på sin rolige måte, at alle de som har det yrket, havner før eller senere i fengsel eller på sykehus. Pass deg, din stygge gresshopper! Jeg skal skylde på deg hvis jeg nå virkelig blir sint. Stakkars Pinocchio, det er deg det er synd på. Hvorfor det? Fordi du er en tredukke. Og det verste er at hodet ditt later til å være av tre, det også. Da han hørte dette, for Pinocchio rasende opp, tok en trehammer som lå på benken, og slynget den mot den talende gresshoppen. Han hadde kanskje ikke ment å treffe, men akk. Hammeren traff den akkurat i hodet. Det stakkars dyret ga fra seg et svakt lite kling, og ble liggende der, ganske stiv. I motsetning til hos Walt Disney, som gjør gresshoppen til en av hovedpersonene. Pinocchios vandrende samvittighet, så gjøres det her kort prosess med hele samvittigheten, alt i begynnelsen av historien. Riktignok dukker gresshoppens spøkelse opp igjen i andre del av boken, men da har det skjedd makt og meget med Pinocchio i mellomtiden. Som vi forstår, Pinocchio kan riktignok snakke og handle, men inni seg er han helt samvittighetsløs og uansvarlig. Men til tross for sitt lastefulle liv, til tross for mangelen på moral og konsekvensanalyse, og til tross for sitt også groteske, øreløse utseende, så blir vi som lesere, og særlig når vi er barn, glade i denne håpløse protagonisten. Han er langt verre enn Pippi Langstrømpe, og vi elsker ham av denne grunn. Han er dum som et esel, og blir da ganske riktig, i tråd med gresshoppens Cassandra-aktige spådom, forvandlet til et esel, og vi lider med ham. For han er et barn. Og som barn går han gjennom metamorfose på metamorfose. Og det er som om Carlo Collodi vokser som forfatter med sin egen historie. I den moralske fabelen som følger i de neste kapitlene, blir Pinocchio drevet fra katastrofe til katastrofe på grunn av sin egen tankeløshet. Han selger sin ABC for å få penger til å gå og se et ganske riktig omstreifende dukketeater. Marionettene på scenen kommer til live når de får se ham, og forestillingen blir spolert. Dukkemesteren blir så rasende at han vil brenne ham, men satt med lidenhet, lar nåde gå for rett, og sender ham hjem igjen til Geppetto med 5 gullstykker. Men akk, på veien hjem møter Pinocchio reven og katten som går og tigger. De er i sin bedragerske listighet. Den ene utgir seg for å være blind, den andre utgir seg for å være lam. Ikke ulike den helt egennyttige, korttenkte fornuft som kan dreve et barn til å stjele eller lyve. Ikke bare et barn, forresten. Det er altså en preetisk tenkning og fornuft som Pinocchio blir grepet av når han snakker med dem. Og på ny, skal vi høre, kommer det en røst, advarende røst fra det noe lavere dyreriket. Jeg kjenner godt feilen, sier det. Har du sett ham? Ja, jeg så ham i går i gaten deres. Ja, hvor gjorde han da? Han sto i skjortærmen og skalv av kulde, sa Jørgen. Stakkars pappa, men nå skal han aldri fryse mer. Hvordan
en rik mann. Det huset gikk, uten reven med vånlig latter, og katten lo med, men for at ingen skulle se det, begynte med å stryke seg over bartene med forpotene. Det ingenting å leve, ropte Pinocchio hissig. Jeg tenker nok at pipen skal få en annen bil når dere ser hva jeg har i lommen. Og så dro han frem de 5 gullstykkene han hadde fått av dukket frem neste. Da pengene klirret, strakte plutselig reven. Det halte og knoket benet rett ut, og katten sperret opp øynene, så de skimte som 2 grønne lykter. Men han lukket dem straks igjen, så Pinocchio merket ingenting. Jassa, hva skal jeg gjøre da? Hva vil gjøre med de pengene da? Først og fremst, sa Pinocchio, skal jeg kjøpe en fin ny frakk til pappa. Den skal være gull og sølv og ha diamantstapel, og så skal jeg kjøpe en ny ABC til meg selv. Skal du ha ABC? Ja, ja, det skal jeg, for nå vil jeg begynne på skolen. Og jeg skal være så fittig sånn. Se på meg, seriøst. Jeg har mistet et ben, fordi jeg var så tåpelig at jeg absolutt ville gå på skolen. Ja, og se på meg, sa han. Fordi jeg alltid vil lese lekser, så jeg mistet synet på denne øynene. I samme øyeblikk knyttet en trøst som satt på tregjæret ved veien. Jeg glemmer på den binokkelen. Hvis du gjør det, kommer du til å angre på det. Stakkars trøst. Det skulle den aldri sagt. Katten bykset til og fanget den, og spiste den ikke i en jafs med fjær og behøver, så den fikk ikke engang tid til å si æ. Da den var fortært, tørket katten seg av munnen, lukket øynene og var blind igjen. Stakkars trøst, sa Pinocchio til katten. Hvorfor gjorde du det? For å gi den en lærepenge. Nå vet den til en annen gang at den ikke skal blande seg opp i andre folks affærer. De var kommet over halvveis til Geppettos hus, der reven plutselig stoppet og sa til Pinocchio. Kunne du ikke ha lyst til å få noen flere penger? Hvordan da? Kunne du ikke ha lyst til å få 100 000, eller kanskje 2 000 ut av de stakkars 5 du er der? Å jo, hvordan vi hadde vært i? Nei, det er så enkelt som fot i huset. I stedet for å gå hjem, blir du med oss. Og hvor vil dere føre meg hen? Til Dumrianenes by. Pinocchio tenkte seg om en liten stund, men så sa han bestemt. Nei, jeg blir ikke med. Nå er jeg nesten hjemme, og min far venter på meg. Tenk bare hvor ulykkelig man har vært i går, da jeg ikke kom hjem. Jeg har slett ikke vært en god sønn. Den talende gressoppen hadde ganske rett, da den sa at med slemme gutter går det aldri godt i denne verden. Nå vet jeg det av egen erfaring, for jeg opplevde så mye fælt. I går aftes hos dukkemakeren, for eksempel, da han ville brenne. Åh, jeg fryser på ryggen bare jeg tenker på det. Du ville altså absolutt gå hjem, sa den dag over, men vi kommer til å henge partikler med oss. Ble med oss? Jeg tror da. Tenk deg godt om Pinocchio. Før du vender lykken ryggen. Lykken ryggen? Kommer fra tanten. De 5 gullpengene dine kan ha blitt til 2 000 i morgen. 2 000. Men hvordan i all verden kan det gå til? Spurte Pinocchio måten av forbauselse. Det leser jeg straks på klærne, sier du. Nå skal vi bare høre, i Dumrianenes land er det en merkelig åker som heter Mirakelåkeren. I den graver man et hull og legger ned til for eksempel en gullpenge. Så dekker man over hullet med jord, vanner godt, kaster man håndfull salt på. Om aftenen går man rolig til sengs, men om natten begynner pengene å spire og vokse. Og neste morgen, hva finner man da? Jo, et stort tre, søkkende fullt av gullpenger. Gullpenger. Hvis jeg altså gjorde mine 5 gullpenger i den åkeren, så er det nok jo som ble mer og mer forpløst. Mange penger vil jeg finne neste mål av. Hva da? Jo, det er en meget enkelt regnestykke som jeg kan regne ut i en skjerm, svarte David. Sett at hver penger blir til 500, så er det bare ganger 500, men 500 blir nøyaktig 2500 skinnende, klirrende gullpenger. Åh, så flott, ropte Pinocchio, og danset av glede. Når jeg har høstet pengene, beholder jeg de 2000 selv, og så skal dere få 500. Vi, ropte Leven dypt for deg. Vi tar dem. Ta dem. Gjennom katten. Vi forteller dette av ussel egeninteresse. Vi forteller ikke dette av ussel egeninteresse. Nei,
Vi gjør hva vi kan for at andre skal bli like. Jeg vet, det 1990-tallet, dette her. Andre skal bli like, sa katten. Andre skal bli like. Så snille de her, sa Pinocchio med seg selv. Alt var glemt, Geppetto, den nye frakken, den nye ABC-en, og alle gode forsøker. Jeg blir med dere. La oss gå. Den første delen av boken ender der følgetongen endte etter 8 episoder med at Pinocchio, holder fast, blir hengt, rett og slett. Velfortjent, som det forbryterfrø han er. Dermed var historien slutt, mente Collodi, muligens irritert på sin egen protagonist, som aldri får kommet seg hjem til Geppetto, men stadig blir viklet inn i flere og flere selvforskyldte kvaliteter. Og dette at han aldri kommer seg hjem, men alltid i siste øyeblikk blir forhindret av en ny og stadig ny fristelse, det bidrar til bokens drømmeaktige kvalitet. Det er som en drøm på morgenkvisten. En av de drømmene der man aldri helt kommer helt frem, men alltid blir forhindret. Det er noe litt marerittaktig over det. Og det bidrar samtidig til å holde spenningen oppe. Men leserne av Il Giornale per i Bambini mente noe annet enn Collodi. Som da Arthur Conan Doyle hadde tatt livet av den hovedpersonen han selv etter hvert hatet, nemlig Sherlock Holmes, kom det lesebrevet til redaksjonen. Lesere i mengder fra redde barn og sinte barn. Og kanskje er vi først her stillet overfor denne syndflod av klager fra sitt publikum, at Collodi endelig selv blir et ansvarlig menneske. Et menneske med samvittighet. En ansvarlig forfatter. Og skjønner at han er forpliktet til å bringe sin protagonist videre og skape indre utvikling. Til nå har historien bare handlet om Pinocchios uutryddelige, treskalleaktige dårskap, skildret i episoder der han blir bedratt eller bedrar seg selv. Nå, i andre del, begynner Pinocchios virkelige kamp. Hans indre kamp for å overvinne sin dårskap og bli til en ekte gutt, et menneske. Og det er i skildringen av denne kampen at de virkelig store, fantastiske, episke virkemidlene melder seg med full nødvendighet og full kraft. Det er denne kampen som bringer den blåhårede feen inn i historien, der hun redder den døde eller døde Pinocchio. Det er denne odysseen som fører Pinocchio opp på ryggen av en due, så han rir gjennom luften. Og det er denne kampen som fører ham sammen med andre, ulydige og late gutter, Titschler av Finland, som vel er et av de mest minneverdige og skremmende fantasiriker som noensinne er blitt diktet. Der utopi avløses av grusom dystopi når tiden bare har fått modnet guttenes indre esel lenge nok. Da slår eselet ut i full blomst. De blir forvandlet til esler, og da er det for sent å redde menneskeligheten. Nå er de byttdyr. De elendigste av alle dyr. Eselet Pinocchio blir solgt. Han skal druknes, og skinnet hans skal brukes til trommeskjell. Og han blir ganske riktig druknet. Men Pinocchios indre dukke redder ham fra døden. Eselhammen blir spist av fiskene, og bare dukken er tilbake. Men nå er dukken kan hende luttet av sine opplevelser som treverk i saltvann. Som en Odysseus reiser nå Pinocchio ut i havet for å redde Geppetto, som er blitt spist av Il Pescecane, den fryktelige hundefisk. Jeg vil ikke nå gå inn i detalj på alt som skjer, før Pinocchio endelig vinner over seg selv og når sitt i dypeste forstand menneskelige mål. Jeg vil heller unne dere gleden av å lese denne boken på ny, eller for første gang. Er det for første gang dere leser originalen, så vil dere bli overrasket over rikdommen i de burleske scenene. Og er det en oppfriskning av gamle barndomslektyre, så vil dere bli forbauset over hvor godt denne boken har holdt seg. Og det er kanskje fordi det er metamorfosen som er det gjennomgående temaet i boken.
Ja, så nær befinner denne boken seg historien ikke bare om Prometheus, men også om kunstneren Pygmalion i Ovids metamorfoser. At man plutselig forstår at man er nær noen av de aller mest sentrale myter i vår kulturhistorie. Fra å handle om et talende trestykke, en artig og litt tilfeldig idé, blir Pinocchio til en fortelling om forvandling, tilblivelse, undergang, død, gjenoppstandelse og ny forvandling. Jo lenger forfatteren fjerner seg fra utgangspunktet, desto større blir det språklige og dramaturgiske alvoret og finessen. Historien utvikler sin egen nødvendighet og trekker forfatteren og oss med seg. Samtidig er Kolodi aldri langt fra utgangspunktet. Hvem snakker inni der? Hvem bor inni trestykket og oss tre skaller imellom? Hvem bor inni oss? Så sentralt er dette motivet at boken Pinocchio har avført alt det jeg var inne på innledningsvis. Alle disse videre diktningene, fortolkningene, nytakningene, dramatiseringene, filmatiseringene og souvenirene. Pinocchio er for lengst større enn sitt utgangspunkt, men, og her mitt poeng, han ble det allerede i Kolodis bok, fordi den handler om å bli større enn sitt utgangspunkt. Og dette passer egentlig godt når man tenker på Pinocchios metamorfoser. Fra å være et stykke tre blir han en tredukke. Fra å være en uansvarlig tredukke blir han en helt, men stadig en tredukke. Og endelig blir han en helt ekte gutt. Et menneske. Så det ligger intet merkelig i at Pinocchio har gått videre utover boken og er blitt en myte for hele verden, nesten guddommelig. Eller er det kanskje nettopp dette som i sannhet er så merkelig og underlig og vidunderlig. Takk for oppmerksomheten.